Og så får vi se hvordan Helena Iglesias hamler opp med kanin på menyen I Masterchef Norge 1930. Programmet presenteres av Nico på lekmer.no. Alt til alle unger. Og betsafe.com. Odds, kasino og poker. Betsafe.com. In it to win it. I've never seen a diamond in flesh. And I'm not proud of my dreams. Sterilan den eneste deodoranten med Motion Sense Technology. En unik teknologi som aktiveres hver gang du beveger deg. Jo mer du beveger deg, desto mer virker den. Sterilan Roll-On. Beskyttelse du kan stole på. Prøv nyheten Sterilan Fresh and Gentle. Med lett og frisk duft, uten parabener. Nå fødes det en kasumo på planeten Odd. De lever for å tilintetgjøre kjedsomhet og dør når du slutter å drømme. Adopter en kasumo. Kasumo, et kasino, også på mobilen. Fødes det en kasumo på planeten Odd. De lever for å tilintetgjøre kjedsomhet og dør når du slutter å drømme. Adopter en kasumo. Kasumo, et kasino. Åh, jeg skulle så ønske jeg hadde råd til den Samsung Galaxyen der borte. Hos Digi så har du faktisk det. Mener du at jeg kan betale deg i natura? Nei, nei, nei. Jo. Nå får du Samsung Galaxy S4 med non-stop large til kun 199. Fri bruk av minutter og meldinger som alltid inkludert, og du får hele 5 GB data hver måned. Bestill på djus.no. Gina Zanatakos is a corporate terrorist. We believe Zanatakos is planning to detonate a dirty bomb. What if you want to leave? The Blacklist. Søndag 21.20 på TV3. Det skal lage deres egen signaturbilde. Norske modell jo en del av det vinneren skal gjøre, og det veldig uvant for alle tre. Det nå først jeg begynte å tenke, fy fader, det hadde vært helt konge å få lov til å jobbe med Kari. Litt sånn smashing ut for en dame. Det blir vanskelig å finne ut hvem som skal stå i finalen og hvem som må ut etter denne seansen. De to bildene som er tengende, de to jentene, jeg vil ha med meg helt til siden. Kari Tråleikane, torsdag 20.30 på TV3. Om jeg ikke får hjelp med dette nå, så kommer jeg gå under. Vi risikerer å hamne på gata med 3 barn. Dette holder ikke, og det ikke okej. Første steg det innsikt. Oi. Jækla. Steg 2, det å skrive et kontrakt med livsfällan. Idag började en väldigt stor del av mitt nya liv. Yes! Oh, det känns jättebra. Lyxusfällan Sverige, onsdag 20.30 på TV3. Välkommen till ett speciellt hotell. Hello. Come in for a give you a slap. Vår Gordon Ramsay. Jesus Christ, look at that. Och kändisvännen hans. I would take you for a gay, but I know that you're not. Prøver att driva hotell på best mulig måte. I'm not sure that is legal in the UK. Med best mulig service. Stress, stress, stress. Hi. Oh God, come here. Gordon Ramsays hotelleksperiment, tirsdag 22.30 på Tele3. Her på TV3 får vi nå et nytt innblikk I intrigene på Hollywood-restauranten I Vanderpump Rules. Programmet presenteres av Mr. Green. Casino.